De har ikke planta da. Nei. Vi har bomba. Ok, han var der. Han er small door. Jeg kan hende han går andre veien da, så lokker jeg en døra bak deg. Fyke Nilsen! Nei! Det er så dårlig av meg allerede. Alle tre. Jeg har ikke noe annet vei å komme inn der. Skal vi save, eller? Det hadde jo vært lurt. Men den blir lurt. De har ikke planta da, ennå. Oi! Hva skjedde der? Utauga? Ut! Du teamflasha, og så ble du skutt i. Nei. Åh, jeg kommer helvete. En inn av meg. I main! Main lobby hurt. Klarer jo bomba. Nyttig! Du ler, du. Ja, det var hyret. Jeg tror ikke PF10 nå. Vent til Jona er... Kom igjen. 2 on lang. Trepp de på lang. Begge to. Nice. Hva er det da? Da følte jeg ikke slow-mo. Jeg tok dem opp, så vi skal se om de ikke slår meg. De som har så mye tregger enn deg. Ja, det var litt som Matrix, vet du. Slow time. Jeg tror Kano dreper en eller to stykker. Jeg kan ta meg og snakke litt. Han var litt, da. Ja, jeg klarte ikke.